en travel hverdag på vei til jobb, skole og shopping, så dekker vi til ansiktene våre. Jeg prøver å være moteriktig i alt annet, så hvorfor ikke munnbind nå? Har du blitt mote? Det var jeg ikke klar over. Hver dag en catwalk, det ikke det? I systua til Tine Solheim i Oslo har munnbindet blitt et av hovedprodukta denne høsten. Det er jo ganske morsomt å gå med sånne. Og nå har vi både kunder og flere av jentene her. De har jo hatt på seg sånne rundt i byen og røde brokade og sånn. Og da liksom, åh, det ser jo kult ut. Så man ser liksom ikke ut som man akkurat kommer ut fra akutten på en måte. Altså dette er jo for oss som er friske, som beskytter oss. Ikke sant? Er man syk, så er man jo hjemme. Da er man dårlig. Det er hyggelig at folk gjør det de kan. Prøver så godt de kan også. Det synes jeg er veldig hyggelig. Hvis du kan lese dette, er du for nærme? Nei, det har jo blitt en del av hverdagen det nå. Så man reagerer vel mer hvis folk ikke har på maske. Det vesle tildekkingsplagget har blitt en del av det internasjonale motebildet. I magasinet Elle har de brukt mye spalteplass på fenomenet. Det er jo ikke første gangen verden ser en pandemi, og det er ikke første gangen vi bruker munnbind, og heller ikke som et motestatement. Både med spanskesjuken på begynnelsen av 1900-tallet, så var det jo også munnbind. Mens da var det jo kanskje de rike som gikk med det. Jeg har vurdert å kjøpe et definerett, ja. Nå som vi likevel må bruke det, så er det jo gøy at folk setter sitt eget preg på det. Skulle du tenkt å ha det mer sånn designer-munnbind? Nei, egentlig ikke, for jeg har ikke lyst til å bruke penger på det. Linnea Myhre er et kjent fjes på sosiale medier. Nå satser hun også på kledet med en klar melding. Dette er en ny kolleksjon, som er bare en liten sånn bonus, men med no hugs given i stedet for bare no hugs. Det er engelsk, og det betyr ingen klemmer gitt. For det er fortsatt folk som har lyst til å klemme. Hva er greia med det? Det skal vi jo ikke drive med. Så derfor tenkte jeg at det er en liksom snar vei genser. Tjener du penger på koronakrisen? Jeg tjener ikke så veldig mye penger på det, egentlig. Men vi har jo gått i overskudd, og det er jo positivt, da. Det handler jo litt selvfølgelig om å gjøre liksom, smittevernsregler også kult, da. Du er ikke teit fordi du ikke har lyst til å gi klem, liksom. Tror du at dette her er noe vi må holde på med lenge fremover, eller? Ja, det er det ikke jeg som bestemmer. Nei. Men jeg følger reglene, for det er jo ikke noe å spøke med, egentlig. Jeg håper og tror at det her går bra. Ja. Bare vi alle passer på og tar hensyn.